Jeg har aldri vært på ferie, men nå skal jeg reise jorda rundt. Vet jeg hva en ferie er? Nei, men det skal jeg finne ut. Jeg er Magnus Devold, og jeg skal finne verdens beste ferie. Hjertelig velkommen til India, selve kronjuvelen i det britiske imperiet. Hvert år valfarter millioner av mennesker hit for å finne noe de kaller for autentisk kultur, og noe annet som de kaller for seg selv. Disse menneskene kalles for backpackers, men hvorfor akkurat navnet backpackers blir brukt? Det er en godt bevart hemmelighet. Jeg har tatt turen til folkerike India. Her skal jeg møte backpackere som skal lære meg å backpackerferiere. Jeg har hørt at backpackere pleier å oppsøke de autentiske ferieopplevelsene. Så for å finne dem, må jeg først finne det ekte India. Where is the real India? What? The real India. Where is the real India? Real India comes yeah. Place. Ah, so I have to go somewhere else? To find a real India? Yes. Yeah. Is this the real India? Real India? This? The real India is here. Good India? This is India? Yes. Yeah? Da sitter jeg her med ekte indre, midt i det ekte India. Så da kan vel ferien bare begynne da. Og det tar ikke lang tid fra jeg har funnet det ekte India, til backpackeren Audun finner den ekte meg. Det er vi som skal backpacke. Det er vi som skal backpacke, da. Ja. Så da er det bare å sette i gang, eller? Nei, det er vel ikke den beste ryggsekken. Ryggsekk? Ja, jeg vil tenke hvis hjulene går, da. Så da er du ganske støkt. Ja, da må jeg ha den på ryggen. Ja, det er ikke så veldig fint å bære den. En ryggsekk ville vært tingen. Da finner vi en ryggsekk, da. Ja. Backpack stammer fra det engelske ordet backpack, som betyr ryggsekk. Yes. Ja. Hva er det du... Jeg tror ikke det der er så lurt, altså. Sånn? Nei, jeg tror du må ta av den ytterste sekken. Ja. Poenget med at du har en backpack-sekk er jo at alt skal være i én sekk. Ja. Så det er mye lettere å holde kontroll på. Ja, for nå er alt i to. Jeg putter ryggsekken min i backpacken, og vips, så har jeg alt i en ekte backpack-sekk. Så nå mangler jeg bare backpack-klær. Hvis du kjenner på stoffet, så er det bedre kvalitet. Ja. Disse buksene har vært blant de mest populære helt siden Aladdins tid. De har nemlig noen store fordeler. Det beste med de er at de er såpass luftige, at du på en måte kan bevege beina i alle vinkler. Når du setter deg ned også, så er de er veldig luftige. Ikke sant? Du kan sprike med beina. Stoffet i disse buksene er nemlig av så høy kvalitet at du kan sprike i 1001 natt, uten at de går i stykker. Jeg har sett veldig mange som har sovet i gata. Ja, uteliggere, tenker du på? Ja, så de er ikke backpackere. Nei. Hvor er det backpackerne pleier å sove? Backpackerne sover som regel på hosteller. Kun en seng, felles do, kanskje du til og med sover på rommet noen. Er du heldig, så får du til og med en seng som er skitten. Da blir det mye billigere. Jeg treffer den store backpacker-jackpotten og får den skittneste sengen av alle. Forskjellen på et hotell og et hostell er at på hosteller er veggene laget av rullende gardiner, mens på et hotell er veggene laget av vegg. Et av de største problemene for inderne er irriterende duer i bybildet. Derfor gjør vi vårt for å irritere dem tilbake. Vi kaster ut duemat og vifter med en gammel tennisrekkert for å lokke på dem. Og når de endelig kommer, skremmer vi dem vekk igjen med en gang. There they go. Oh! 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 Oh!
India er et land med store forskjeller. Noen kan spise deilig kafélunch, mens andre må klare seg med det de finner på bakken. Det indiske kjøkkenet er kjent over hele verden, og India er intet unntak. Den store mattrenden i India akkurat nå er indisk mat, og i de store byene så popper de indiske restaurantene opp som paddehatter. Og hva kan den stolte kryddernasjonen India tilby min norske kjøkkenbenk? What should you have on ostesmørbrød? Spice. Spice? Do you have a spice for Yes, spice and nuts. And nuts? Yeah. Not a spice, but... De har nøtter på ostesmørbrød. Not a spice, but... Taj Mahal er jo navnet på en rekke indiske restauranter i Norge. Men visste du at Taj Mahal også er navnet på en av Indias aller mest berømte bygninger? Taj Mahal. Taj Mahal er et av verdens mest fotograferte bygg, og for at ditt bilde skal skille seg ut fra de andre turistenes, er det viktig å ta bildet ditt i en hysterisk positur foran underverket. Her er noen positurer du kan bruke. Høydehopperen. Knuseren. Klyperen. Enkeltleneren. Og dobbeltleneren. På backpackerferie møter man på andre backpackere overalt. Som for eksempel denne hyggelige firebanden fra Norge. Hvor mange attraksjoner er det bra å besøke når man er på backpackerferie? Nok til å kunne slappe av også i løpet av en dag. Hvor mange i løpet av en dag er passelig? Kanskje 2-3. 2-3, ja. Hva er det som skiller backpackerne fra vanlige turister ellers? Turister, de pleier å unngå veldig mye av det lokale. De pleier å gå rett til turistbygninger, turistbutikker, turistrestauranter. Ja. Lev litt i slummen når du er i India. Så når man skal leve sånn som inderne gjør? Ja. For å være en ekte backpacker må du altså oppsøke 2-3 turistattraksjoner hver dag. Og unngå dem. Like bak meg her ligger det fantastiske vannpalasset i Jaipur, en av de aller mest kjente turistattraksjonene i India. Så da er det bare å komme seg vekk herfra. Andre attraksjoner du bør unngå er Jaipurs spektakulære og verdensberømte Pink City, som vanlige turister reiser halve verden rundt for å se. Når den tredje attraksjonen er unngått for i dag, er jeg klar for å leve litt i slummen, som en ekte inder. Det betyr at jeg må drikke vann som en inder, ta indisk kollektivtransport, sove som en inder og jobbe som en inder. Where are you going? Yeah. Yeah? That way? På min backpackerferie har jeg lært at alt du trenger for å feriere er en backpackersekk med plass til en vanlig sekk oppi. Du bør sove i skitne senger og ha mange romkamerater for å spare penger. Og til tross for at landet du er i er spekket med turistattraksjoner, bør du sky dem som pesten. Backpacking handler om å unngå turistattraksjoner. Det handler om å bruke så lite penger som mulig. Og det handler om å leve sånn som inderne gjør. Men det handler også om å finne seg selv. Og det har jeg ikke gjort helt ennå. Så jeg blir nok her en liten stund til. Ha det bra!